Rikstøl. Hver gang man tilpe 5 inn, 2 mil nys, løser bra. Utenfra kommer nummer 4 Gørsvin, enda lengre ut med 5 Tigrots. 5 Tigrots galopperer, sjøk Kit Rose, holdt som i tetkampen. 6 Robin Thompson galopperer mot den første svingen. Forsiktig innledning av 1 Royal Chocolate, som begynner seg blant de siste. Galopperert på 3 Glenn Eagle. Reglene Eagle og 5 Tigrots har tapt mye. 7 Keter Rolls der fremme med 2 mil i nys i ryggen bak den. Nummer 8, Alphonse Cornelius. Deretter så har vi nummer 4, Gørsvin. Kommer opp mot de første 5. Åpnes etter 19. Da overtar nummer 12, Belmonte Boko føringen. Sjukkiter av stryggen, 2 mil i nyhuset bak den fjerde innvendige 8, Alphonse Cornelius. Femte innvendig sitter nummer 10, Karisma Newport. Tolv under igjen, stadig vekk med nummer 12, Belmont Boko. Sjukkiter av oss er nærmest. Fortsatt uten rygg nummer... Nummer 9, Chippendale Dance. Rund bak den så har vi 4 Gørsvin, bak den 1 Royal Chocolate. Fjerde utvendig det på 11 Rekord og Nys. De første 1000 gikk etter 21 blank. Rundt igjen, Tal Belmont Moko der fremme. Fått en par lengder til Keter House. Bare fremme 1 Royal Chocolate. Deretter 9, Chippendale Dancer. Bak den 4 Gørsvin. Tredje innvendig 2 Mille News. Fjerde innvendig 8 Alphonse Cornelius. Deretter 11, nummer 10 Karisma Newport. 11 Rekord og Nys. Deretter... Nummer 6, Robin Thompson, som har vært ute sammen med 3 Glenn Eagle, 5 Tigrots. 12 Belmont Poco, en dipping, først ut på den siste langsiden. 7 Keter Rolls er nærmest. Deretter så har vi nummer 1, Royal Chocolate, fortsatt via spoen utenfor 9, Chippendale Dancer. Via spoen kommer også nummer 6, Robin Thompson. Nå får 12 Belmont Poco på den siste langsiden, hvor 1 Royal Chocolate overtar. Nummer 6, Robin Thompson, fortsetter frammarsjen. 8 Alphonse Cornelius galopperer. 500 meter nå etter 20,5. Med en Royal Chocolate, 6 Robin Thompson, 9 Chippendale Dancer, 4 Gørsvin galopperer. Nummer 12 Belmont Boko i Chamiop, som fjerde kommer 3 Glenn Eagle. Forsøker igjen i 8 Alphonse Cornelius via fjerde spor. Er 50 stutt i oppløpet hvor 1 Royal Chocolate, 6 Robin Thompson er de første. Deretter 3 Glenn Eagle, 9 Chippendale Dancer. Til på oppløpet 1 Royal Chocolate er fortsatt fremst. Har sin lengde til 6 Robin Thompson. Stikker ned til 3 Glenn Eagle. Fortsatt er altså galopperer utfordreren. Da handler det om nummer 1, Royal Chocolate, som vinner temmelig greit. 6 Robin Thompson ned igjen, kjemper om andre. 1 Royal Chocolate tar sin første for året. Velfortjent, vinner foran 3 Glenn Eagle og 6 Robin Thompson ned igjen som tredje.